Vil du holde deg sånn passelig, bevegelig og slank? Kan du ikke slente unna? Kan du ikke drive tank? Jeg hører meg og her og sier til meg. La meg så få høre litt med deg. Kan jeg klø meg lett på leggen? Kan jeg ta en høneblund? Kan jeg ta en øl i skyggen? Kan jeg gjespe uten grunn? Kan jeg ringe på hos naboen? Kan jeg spise kamferdrops? Ha ketchup på min flaske? Kan jeg ta en tur til Moss? Ringe utenlands til Boston? Gå i parken uten sko? Sende brevet mitt med posten? Lese Bibelen på do? Tenke på min døde mamma, kanskje snufse lite grann, mens jeg vasser rundt på grunna i 11 graders vann. Kan jeg klø meg lett på leggen? Kan jeg ta en høneblund? Kan jeg ta en øl i skyggen? Kan jeg gjespe uten grunn? Hvis jeg får alt dette unna på 14 timer blank, er det nok til at jeg holder meg bevegelig og slank?